Og noen av de skriftlærde, de hørte hva Jesus sa, og de ønsket å sette en felle, ved hjelp av det han sa, og de sa, hvis du forbyr offeren av sau og storfe og fugler. Til hvilket formål ble det bygget av Solomon, denne Guds tempel? Dette tempelet er gjenopprettet 46 år siden, og Jesus svarte og sa, det står skrevet i profetene. Mitt hus skal være et bønnens hus for alle folk, for offringen av lovprisning og takksigelse, men du gjorde det til et blodbad, og syndere myrdet i en brutal måte til dyr i Guds tempel. Og det står skrevet, fra soloppgang til solnedgang, mitt navn vil være stor blant hedningene, og røkelse tilbys i mitt navn sammen med en ren emisjon. Men du har forandret Guds tempel et sted for ødeleggelse av deres blod, og for å bruke den velluktende røkelse for å maskere lukten av blod. Jeg har kommet for å oppfylle loven, og ikke å avskaffe den. Du vet ikke hva som er skrevet, lydighet er bedre enn offer, og lytte til Guds vilje, det er bedre enn fett av værer. Jeg, Herren, er lei av brennoffer og tilbud som gjør i mitt navn er ubrukelig. Jeg aksepterer ikke fordi hans hender er fulle av blod, og Jesus sa, jeg ønsker å feire dette påskemåltid med mine disipler, snart timen av lidelse. Og etablere minne om mitt offer på service og på innløsning av alle menn, for se, det kommer tiden da menneskesønnen skal overgi sin synderes hender, og en av de tolv spurte han, jeg vil Herre. Og han svarte, entil som jeg gir sop der han som kommer til å forråde meg, og Judas Iskariot, han sa, se opp på bordet der usyre brød, vin blandet olje og urter. Men hvor er lammet som Moses hadde befalt deg, Judas hadde kjøpt lammet? Men Jesus hadde forbudt ham drepe lam, og John forutsagt av den hellige ånd, se Guds lam. Den gode hyrde som gir sitt liv for sauene, Judas ble forskrekket på disse ordene, fordi han visste at han skulle forråde ham, men Judas igjen spurte, «Mester, ikke det står skrevet i loven, at jøder må slakte et lam for festen for påske innen portaler», og Jesus svarte, «Når jeg blir løftet opp på korset, det vil faktisk bli slaktet lam, men til disippelen som er i ferd med å forråde meg, bedre han aldri hadde blitt født, Judas Iskariot hadde gått til huset til Kaifas og sa, Jesus feirer påskemåltidet i byen. Mus syrer brød i stedet for lam, jeg hadde kjøpt lammet, men Jesus forbød meg å drepe lammet. Se det menneske som jeg kjøpte, den er vitnet, Kaifas flæret klærne sine og sa, sannelig. Dette er ikke påskeferie, i henhold til Moseloven. Han har begått en forbrytelse som fortjener døden, fordi det er en alvorlig overtredelse av loven. Hvorfor trenger vi flere vitner, Judas? Før du kom hit, to ranere gikk inn i tempelet etterfølger av Jesus, og de har stjålet lovens bok, og dette er et resultat av hans læresetninger. Vi må si dette til folk som følger ham. Fordi de frykter kraften av loven, denne historien vil fortsette.